Ok, Bolt-sjåføren har en egen YouTube-kanal, Ekte Honning. Dere finner meg lettere med Ekte Honning, ellers det heter noe annet. Men det er lettere å finne meg på Ekte Honning, når dere søker Ekte Honning. Og hvordan innhold er det der? Er det videoer om bier og sånn? Det er over 300 videoer om bier og honning. Honning er jævlig. Ja, jeg har fire bygårder her i Oslo, og en bygård i Lørenskog. Så jeg produserer ekte honning, økologisk honning. Jeg var faktisk syk i går, og da drakk jeg te med honning. Og det hjelper veldig. Vær så god. Å, se her. Ser du? Skal vi se. Vi har bevis. Her. Oi. Her har ekte honning. Oi, oi, oi. Varen hans. Damn. Du, det er jo business, Karl. Ok, nå plukker han opp enda flere vareprøver her. Ja, og det gav vi til Oskar som er sjef. My man! Og da ble jeg frisk igjen fort. Og det er din egen produserte? Ja. Og du kan ha den... Kitchen? Eller den. Og her er businesskort også. Fy faen, du er pro. Honey Organic. Ja, men tusen takk, man. Hyggelig. Tusen takk. Ha en fin dag videre. Takk for all honningen. Lykke til med business og honning og alt. Kanskje du kan få en pose, eller ikke noe mer pose? Nei, det går fint. Vi har sekk og sånn. Men tusen takk. Ha en fin dag videre. Ha det. Ha det. Samme smitt. Da må han en liten...